som har det, de sier at det liksom veldig god plass så I forhold til skamsomme. Ja. Og det liksom, de det to voksne, så det to små barn. Og det liksom ikke barnevogn, så de også får plass til barn. Nei. Da tenker jeg da, Norway. Thank you.
Vedo dopo, io non che fare due o tre foto al porto. Sì, sì, andate, faccio proprio due e prendiamo. No, perché già appena ho visto il punto là dove... Thank you.
få kommet til den, sant? Og så etter jeg bevente det, og så skulle de ha det til å skulle liksom på en annen måte. Men etter jeg har gitt det, så er det enda etter det til. Altså, jeg tenker når de følte kort så langt at de har fått den informasjonen de ber, men du bare tippet kjapt igjen med den, så er det bra, sant? Og så er det som jeg tenker, ja, hvis dette er så utrolig viktig, så er det forsvar og alt denne her, så utrolig, så fikser man det. De bryter ikke godt nå. Men det er veldig hardt, for det går jo på... Ja, men det er jo et sted for en sikkerhetsrisiko. Ja. Det er ikke du klarer å sikkerhetsklarere folk. Vi er jo blitt viktig etter hvert, sant? For nå har vi alle HMS-registrert hele forsvaret. Så forsvarssjef har vi sagt at nå skal vi gjøre en jobb for å gjøre forsvaret. Både luftforsvaret, hæren og kjøpsvaret. Vi gjør jo en veldig god jobb. Ja. Så det var et behov for nå, da. Jeg tenkte vel egentlig før jeg bestilte, men så tenkte jeg nå gjør det svart. Nei, men jeg tror hun først måske gå her til hun kommer sånn sett. Jeg pleier som regel sånn. Jeg tipper om hun skal se på den prosenten. Nei, men jeg, altså, jeg burde jo sikkert tenkt at hun kunne ta dem til dem, for eksempel. Vi skal reise i uke der, og vi reiser med mor og hele min mor og søster.